slik en unge våber. Du skal se en vakker dag hun gutten når. Du skal se en vakker dag hun gutten når. Det var en viktig melding lytt på radio. Nå er det jo veldig vår da, og vår i luften, og det er på vei da til å stenge Oslos gater for det meste. Dette er noe du gjør ved forskjellige anledninger gjennom året, slik at alle 40-åringer med dårlig samvittighet skal få liksom vist verden hvor flinke de har blitt til å svette siden sist. Altså, de skal da ut og røre på seg, løpe litt i gatene våre. Ja, tusenvis. Og jeg har ofte spurt meg selv, kan man ikke gjøre dette her ute i Nordmarka? Og for så vidt fått svar da. Når man spør seg selv får man ofte svar, og svaret er ganske greit. Altså, det kan jo ikke, for der ute er ingen som ser dem. Så dette skal da foregå i byen. Og altså, jeg har en mor som er veldig god til beins og oppegående, og hun skal faktisk nå i år, hun skal gå over Grønland. Fordi hun skal besøke venninna si i Sveigårdsgate. Men greia, men det er at hun skal dit om 14 dager, men hun må begynne å gå nå. Fordi det skal stenges noe der, skjønner du, for at disse løpene, spesielt er Oslo Marathon forferdelig, fordi da løper de så langt. Og når de da kommer daskene oppover Gyllenløves gate, så svetten spruter, og så har de da løpt 2 mil og skal ut på de 2 siste og vel så det, og der er det litt spesielt, fordi Gyllenløves gate er jo en veldig fasjonabel gate. Det er faktisk ingen der som har uttalt en A-endelse siden vikingetiden. Og det da som skjer i Gyllenløves gate, det skulle man helst ikke gjort der, man skulle gjort det andre steder, fordi at etter 2 mil så kommer kroppen plutselig på det at den har ikke vært noe sted siden før den begynte å løpe. Og det er liksom, det er ikke noe du skal komme på i Gyllenløves gate, altså. Men til tross for eiemanns håpløse sånt, han vil jo ikke det, han. Nei, han skal i mål før klokka slår. Og sånn, så kroppen setter seg ned mellom parkerte biler og lar det stå til, og vi har sett bilder i Dagbladet hele, og vi vet hvordan det er. Til og med TV Norge har vist oss et filmklipp av en sånn maratonløper som kom løpende et eller annet sted i et løp, maratonløp. Og han hadde ikke tenkt å la ett eneste sekund gå tapt. Så mens han løp, ikke sant? Ja, vi så det, ikke sant? Han greip ned i buksa, tok fram en svær en som han kastet fra seg. Og av alle filmklipp i verden, så er kanskje det eneste jeg gjerne skulle sett baklengs. Jeg er nødt til å sitere en gammel odøling som satt og så Grete Waitz løp New York Marathon for noen år siden. Han satt og glomte på TV-en. Glomte og glomte, som vi sier i odøren. Og etter en stund så hadde han da gått dyktig lei, og kom da med dagens melding. Å fluge så langt, og itte ha noe æren. Jeg er en gammel pensjonist på 73 år, og jeg har en liten hund som jeg har med meg hvor jeg går. Og jeg bøyer meg møysommelig og tar opp det den gjør, unntatt hver gang Oslo Marathon går utenfor min dør. Unntatt hver gang Oslo Marathon går utenfor hans dør. Det er den dagen halve Oslo løper utenfor hos meg. De søler saft og kaster plast og rydder aldri etter seg. De løper som om de har stjålet både nummerskilt og sko. Har ikke tid å drikke ferdig og langt mindre gå på do. De har ikke tid å drikke ferdig og langt mindre gå på do. Og her i sentrum er det ingenting som virker eller går. Ikke buss og ikke trikk, her er det idretten som rår.
Du kan ikke krysse gaten uten fare for ditt liv. Og ambulansen får ikke hente deg før du er kald og stiv. Og ambulansen får ikke hente deg før du er kald og stiv. Her er det hjertesvikt og heter slag og nesegrus og snørr. Og menisken henger utenpå og alt er bare gørr. Folk stryker nesten med i kampen for mosjon. Det er så god en nære døden opplevelse som noen. Det er så god en nære døden opplevelse som noen. Folk løper dissene mens alle muskler skjelver som gelé. Helt til alt vi før har spist er ristet meget lenge ned. Og for å vise at de kan svette og fråde som et dyr, så besvimer de på trappen her og gjør på seg og spyr. Så besvimer de på trappen her og gjør på seg og spyr. Hvorfor driver folk og sprenger seg her utenfor mitt hjem? Vi har ikke hatt noe krig her siden 1945. Nei, det er noe de skal rekke der de haster på sin vei. Det er å komme først i mål og bæsje utenfor hos meg. Det er å komme først i mål og bæsje utenfor hos meg.